Norge. Hjertelig velkommen til gallafest her fra Olympiske stadion I Moskva. Nærmere 1 milliard TV-seere vil følge Alexander Rybaks eventyrferd. Og det har aldri gnistret så mye av hverken gutten eller fela som det gjorde på prøvene I dag. Kveld får vi kanskje oppleve et stykke norsk musikkhistorie. Og dette blir tidenes mest påkostede finale. Dette nummeret koster utrolige 12 millioner kroner. Juzum, juzum, baugen meg. Faugarigjum. Kombau, rosingei, paugen tjus. Krilangoman fei, sautu glis, riau, turuntei, forman trus. One cup and tau for uncle and so. New tar comes you, chow malam crow. 14 brazao for cumble and cree. Trivican lees of run mago sees at a lung for come through. Pebble and juice. Megaudal and lees and those sun mago sees. Jusum. Jusum baugen meg. Moskva, det Dima Bilan, og vi skal straks få høre låten Believe Me. We'll be right back.
Dima Biland der, til stor jubel selvfølgelig for, eller fra hjemmepublikummet her I Moskva. Så skal vi ta imot kveldens programlederpar. Det sangerinne Alsu og Ivan Urgant. Ведущий конкурса Евровидение 2009. Og dette skal jeg love dere. Ivan Urgant I Alsu. Dette blir helt andre boller enn den dvassende loffen som vi har blitt servert tidligere I uka. Alexander Rybak, hele Norges Askeladd, han følger I fotsporene til andre store norske helter med suksess I Russlands hovedstad. Skøytehestene Kuppern Johansen, Fred Anton Meyer og selvfølgelig Njal Istad. Så har vi også Fridtjof Nansen, som æresborger av byen, Roald Amundsen og også Thor Heyerdahl, begge høyt respekterte nordmann I Moskva. Og skulle Alexander Rybak vinne I kveld og beseire Moskva, ja, da har han klart det Napoleon ikke gjorde I 1812 eller Hitler I 1941. Vinner Alexander Rybak I kveld, så vil han for alltid skrive seg inn I musikkhistorien som Alexander den Store med fela Moskva 2009. Det altså dere der hjemme som skal bestemme I år som I fjor. Dere må holde telefonene klare. 25 land skal på scenen I kveld, og dette blir et spennende oppgjør. Ingenting vi skal ingen seier på forskudd her, for denne finalen kan by på store overraskelser og ikke minst skuffelser ut over kvelden. Hold telefonene klare som sagt. Vi kan ikke
ikke stemme på vårt eget land, men hver og en telefon der hjemme kan benyttes 20 ganger på en og samme nasjon. Eller på de deltakerne vil. 20 ganger kan dere stemme, hverken mer eller mindre. Velkommen til den 54. Eurovisionsfinalen fra Olympiske stadion. Vi går rett inn I storpolitikken vi med Litauen, for som Estland sympatiserte de sammen med Georgia under sommerens krig. Det var lenge usikkert om Litauen ville delta på russisk territorium, men da det endelig ble avgjort var vinneren Sarsjoson overlykkelig over å få representere Litauen nettopp I Moskva, fordi han tilhører den lille russiske minoriteten I Litauen. Lov heter bidraget fra Litauen I kveld. Lykke til! As a little child, I've done it all. As a little child, but the pain that I had for the fame that I got was for what? A little girl is crying alone. A little boy searching for his home, giving up to a sin for a heart-driven dream. Is that a seed? Hey, hey. If you really love that love you say you love me the love, then show that love, what love, then show it that love would love to love you back. If you really love that love you say you love me the love, then show that love, what love, then show that love. One moment, we'll all wanna be just as happy as one can be. So don't you make the same mistake. You gotta give for what you take. Don't you break. Ah, little girl, oh boy, they're crying at home alone. A faithful song will lead the way to make you strong. If you really love the love you say you. Surely that love would love to love you back. If you really love the love you say you love with a love, then surely that love would love, then surely that love. Father's deep of story, Father's deep of story. Без любви ты мираж, без любви ты мираж, одинокий герой. Одинокий герой. Høste stor applaus her, Litauen og Love. Første melodi ut av 25 bidrag, og vi skal videre til en stor melodi Grand Prix-nasjon, nemlig Israel, og deres aller største kvinnelige artist. Hun jøde og heter Noah. Sammen med palestinske Mira fremfører Israels melodi fredsbudskap rett fra hjertet og fra begge sider av folket. I en pressemelding I dag sender også Sir Paul McCartney sin støtte til disse, og mener at dette vil ha en enorm symbolverdi for fred. Og for første gang synges deler av teksten på arabisk. There must be another way.
bør sitte I stolen og bli værende, for nå kommer de som perle på en snor. Dette her en av de store favorittene I kveld, Frankrike og Patricia K. Putins favoritt, stor stjerne I over 20 av de deltagende nasjonene. Og som den diva hun har hun holdt seg helt for seg selv, bare som med sin lille franske hvite puddel. Patricia K. S'il fait le faire, hvis jeg måtte. Fransk eleganse til fingerspissene. Sensuelt charmant. Så en beskjed da til Putin. Nå kan du trykke på record. Vi skal få fransk nostalgi. Visesang fra 50- og 60-tallet. S'il fallait le faire, j'arrêterais la terre. J'éteindrai la lumière que tu restes endormi. S'il fallait pour te plaire, t'écouter chaque nuit. Quand tu parles d'amour, j'en parlerai aussi. Que tu regardes encore dans le fond de mes yeux. Que tu y vois encore le plus grand des grands feux. Et que ta main se colle sur ma peau où elle veut. Un jour, si tu t'envoles, je suivrai si je peux. S'il fallait le faire, je repousserais l'hiver. À grands coups de printemps et de longs matins clairs. S'il fallait pour te plaire, j'arrêterais le temps. Que tous tes mots d'hier restent en moi maintenant. Que je regarde encore dans le bleu de tes yeux. Que tes deux mains encore se perdent dans mes cheveux. Je ferai tout plus grand. Et si c'est trop peu, j'aurai tort tout le temps. Si c'est ça que tu veux, je veux bien tout donner. Si seulement tu y crois. Mon cœur veut bien saigner. Si seulement tu le vois. Jusqu'à n'être plus rien que l'ombre de tes nuits. Jusqu'à n'être plus rien qu'une ombre qui te suit. S'il fallait le faire. Oi, hun leker seg på scenen. Jeg håper ikke hun leker seg til seier, Patricia Kaas. Dette helt proft, og hun helt I en klasse for seg I denne konkurransen. Det må vi ha lov til å si. Nå til Sverige og Malena Ehrman, og det som skal kanskje bli et oppgjør mellom kveldens to mest erfarne scenekunstnere og klassiske sangere. Sveriges operadive. Dette et mektig nummer som vokser for hver gang du hører den, og skal nå Sverige stå foran sin femte internasjonale seier I kveld. De har 4 triumfer og 18 topp 5 plasseringer, og en gigant nasjon I denne konkurransen. Men ble bare nummer 18 I fjor. Vi minner om det, men vi sier heia, heia Sverige!
Sverige I hvert fall ikke beskylde lydteknikerne I Moskva for å ha drukket vodka på direkten, for dette var klokkeklart og rent, og ikke minst nærmest sakralt, så I så fall så må de ha tatt en liten slurk med altervin. Nå så skal vi til Kroatia, 24 år gamle Igor, som egentlig ville bli prest, men som heller valgte sang og musikk. Det beste med låten at de har en voldsom vindmaskin som gir et enormt sus I serken, men jeg usikker på om den vil gi de vind nok I seilene og blåse de rett til topps av flaggstanga I kveld. Den kan fort bli glemt. Sveta,
belgen sa kjæringa forsvant med nord av vinden. Det var mye vindmaskin for penger, I hvert fall fra Kroatia. Så da, Portugal, og jeg har sagt det før, se opp for Portugal, kveldens lille perle og joker, og den farlig, nemlig I all sin enkelhet og ikke minst sitt gode, gode humør. Den smyger seg sakte inn under huden din, og den blir der lenge. Du vil bli charmert, og jeg redd for at denne vil kunne stjele stemmen nettopp fra vår egen Alexander, fordi de retter seg mot det samme publikum. Dette nemlig nasjonalromantikk på sitt aller, aller beste. Portugal, todos as ruas do amor. Skal vi til kveldens andre wildcard og joker etter Portugal, nemlig Island. Og islandske delegasjonen, de setter nå sin lit til det internasjonale pengefondet om det skulle bli seier her I kveld. Indie Johanna Gudrun Jonsdottir, hun vakker og ung som en saganatt, og virkelig en av de få jentene her som kan sies å ha ekte naturlig skjønnhet. For her I Silicon Valley, hvor de andre jentene nærmest eksploderer I fjeset på deg hvis du skulle skubbe borti de, så hun noe helt, helt for seg selv. Hun har bergtatt publikum, vil hun I kveld bergta resten av Europa. Island, is it true? Tell me about the rumors.
På det store spleiselaget for hun. Johanna, hun gjorde faktisk nå en av sine aller største prestasjoner, og der ser vi nordmenn. Det kryr av nordmenn her i kveld. Vi skal til Hellasakis hitmaskin, sexmaskin, stor favoritt, proffkongen av Eurovision her i kveld. Bare så synd at skjorta har krympa i vask, og at han må vise den lille kroppen sin fram. Tettsittende blendavise jeans som buler foran og bak. Strutter av selvtillit på en sølvfarget tredemølle. En gresk Adonis og Gud. Så perfekt sminket at han ser ut som en voksdukke fra Madame Tussaud. Go!
jo bare elske den mannen. Shake it har han sunget før for Europa I kveld. This is our night. Og en gutt mer fremmed annerledes enn vår egen Alexander kan man vel heldigvis ikke finne. Så skal vi da til Armenia og deres Jan Jan. Forførende harem speaker inviterer til Sindens Bule. Nei, ikke gruppemøte I FRP, men vi skal til Armenia. Denne duoen hadde nok slått søstrene Bjørklund I glansdagene på Norsktoppen, da de bærer det klingende navn Inga og Anus. Fra Armenia. Jan Jan, som de roper, har allerede blitt booket av Høyres stortingsgruppe til Jan Petersen, som I høst skal feire sin 65-årsdag I Høyres hus. Så skal vi få et svar på om det en fordel eller ulempe å gå direkte til finalen, slik som de fire store og vertsnasjonen Russland gjør. Nå skal vi nemlig til hjemmelaget, holdt jeg på å si, Moskva og Russlands Malmö Anastasia Prydko. Hun synes jeg virker litt surnepa I kveld. Det ikke noe gladlåt vi får, men det som sagt vertsnasjonen. Чем уйти?
Selv ikke en toåring som leter etter mora si på Frognerbadet skriker vel så høyt. Jeg synes det unødvendig mye skriking fra den russiske artisten og lite melodi. Men da skal vi til kveldens aller første gladlåt, og det blir et hit av seks rytmer, både fra Hellas, som vi har hørt, så kommer Tyrkia, Tyskland, og så da Aserbajdsjan, Aisel og Arash, ganske store favoritter. Vil sanke stemme fra mange nasjoner, dette fyrig frekt, og et refreng som virkelig sitter always on my mind i dobbelt forstand. Utrolig charmerende artister, Aisel og Arash. Fra med dansefoten.
kastet godt under lakene til både Christian Ringnes, Betalen og ikke minst Petter Stordalen på toga-partiet for Fiffen på beste vestkant. Det ristet nok både her og der, spør meg. Og nå kommer favorittene som perler nok en gang. Vi skal til Bosnia-Herzegovina, Bistro Voda, gruppen Regina. Fra første tone fanger den oppmerksomheten ved den vare, myke oppbyggingen av fløyte, mandoliner, som blandes i takkfast tromme. Som en elv som strømmer og kraftig bygger seg opp som et norsk fossefall. Melodiøst, vakkert, en reell trussel mot Norge. Da mi vrate ono vrijeme da ne sate proljeće na ljubav miriše, tako kažu. Midtveis i sangen Bosnia-Herzegovina. Klart vann heter melodien. Ekte musikalsk håndverk. Et av de få bidragene i kveld. Many asks why did Russia won the Eurovision last year? I tell you why. Because Russians just like to sing. Not really many of them know how to do it, but many of them love to do it. And now I will prove it to you. Здравия желаю, девушка. Здесь нельзя снимать. Молодой человек, ну подождите, мы с Евровидения, с Первого канала. Нельзя снимать. А может быть, вы нам споете? Не могу я, при исполнении. Ну, докажите, что Россия достойна была победы на Евровидении в том году. Нет, не могу. Ну вы же наверняка поете, пожалуйста. Нет. Камеру уберите. Под сосною... Под зеленою спать положите вы меня.
типа того. Спасибо. Красавица, душа девица, полюби же ты меня. Ах! Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Все! I've told you, not all of the Russians can, but everybody loves to sing. Da vi kommet til land nummer 13, og minner altså om at vi nærmer oss Alexander Rybak. Han skal på scenen som bidrag og artist nummer 20. Men nå altså Moldova og bidrag nummer 13. Vi skal til Nelly Cuabano, som allerede en vinner, og mest sannsynlig kveldens gladeste artist. For hun kommer fra konkurransens fattigste land, har måttet dekke hele reise og opphold selv, men med denne finaleplassen så betaler nå staten regninga. Så jeg tipper hun har drukket allerede opp minibaren. Lykke til! For neste land, Malta og Kiara. Hun en av konkurransens farligste damer. Har vært med to ganger før, og hør følgende. Fikk tredjeplass i 1998, men var så nær seier. Ledet konkurransen før aller siste jury skulle avgi stemme. Men Makedonia gir null poeng, så de endte på tredje. Men så prøver seg igjen i 2005 med en andreplass. Skal 2009 bli året da Kiara og Malta med melodien What If We tar seieren hjem? Tre forsøk det i år hun skal klare det. En fantastisk artist, Kiara.
Dette blir Kiaras kveld. Skal hun klare å bergta Europa? En flott, flott innsats I hvert fall. Så skal vi til land nummer 15. Fem igjen altså, så det Norge. Vi skal til Estland, og de har ikke gått videre til noen finale de siste fem årene. Så I kveld, en stor kveld for Estland. Og litt gøy at unge klassisk musikkutdannede jenter velger Eurovision som arena å vise seg frem. Jentegruppe Urban Symphony synger på estisk, noe de syns verdens vakreste språk selv. Randajad, den reisende, heter melodien. Love.
Videre til Danmark, believe again. Og vi kan vel si det sånn at superstjerne Ron Keating, som har vært en av låtskriverne, har valgt å ikke sette seg på flyet fra Irland hit til Moskva. Kanskje det betyr at danskene ikke helt selv heller tror på seier her i Moskva i kveld. Believe again, Danmark og Brink. You made it so easy to fall. I could not stand at all. I saw you beside me. You never saw me there at all. I promised you all this. I made plans thinking this was it. I never imagined I'd find you and do myself instead. I never had a picture of an end. Спасибо!
Oi, oi, oi. Thank you so much! Kjenner at pulsen stiger nå, for nå det altså bare to melodier igjen til Alexander Rybak skal på scenen. Men nå til Tyskland. Og det man frykter skal bli den store, store skandalen her I kveld. Tyskerne har nå stoppet... Nei, russerne har stoppet tyskerne som de gjorde med Adolf Hitler I 41. De tar ingen sjanser på Dieter von Teese, som har nesten opptrådt med nakensjokk. Her får vi se hva som vil skje. Hey, Miss Kiss, let us dance. Mrs. Kiss, Kiss Bang, she's not a fool. Extraordinary and oh so cool. When I feel the touch of her sweet lips, I know this is a devil's kiss. She sets my soul on fire with no return. Ooh, baby, just burn, burn, burn. And I think we're like Mr. and is right, so I'll give you my heart tonight. Miss Kiss, Kiss Bang, come and let us sing. Miss Kiss, Kiss Bang, now let us sway. Take your sweet, sweet, sweet little thing. Miss Kiss, Kiss Bang, come and let us sway. When I look into her eyes, the flames grow higher. Is a kiss of fire. Imagination feeds my hungry heart. Give me your love before we part, and I'm on the way of no return. Ooh, baby, just burn, burn, burn. And I think we're like Mr. Tyskland, men man kan jo si at Tyskland har endret stil etter seieren I 82 med Nicole og Ein Bisschen Frieden. Jeg mener at låta hadde stått like bra uten henne, faktisk. Da skal vi til Tyrkia og Hadis. Og I ja, nesten et nakensjokk her, for mens de på prøvene så filmet de helt opp I glufsa og smutthullet på Hadis, så har de nå altså prøvd å dempe seg noe og viser bare deler av fiskekvota til denne tyrkiske piken. Dette en av de store nasjonene. Her blir det fart og fest, sexy pop, suggerende og heftig og lyden av hjerteslag. Tyrkia! This is the great
TV-skjermene i det kalde nord og resten av Europa. Dette er også en av de store partylåtene og vil konkurrere altså med Hellas, Aserbajdsjan og ikke minst Romania etter hvert. Vi skal til Albania. Kjære Norge, nå må dere holde dere ved telefonapparatene. Og nei, men TV-skjermene begynner å bli nervøs selv. En låt til Albania, og så det Norge. Det Casey Tola. Hun synger Carry Me In Your Dreams og 17 år gammel, en av konkurransens yngste deltagere. Men snart Alexander Rybak med Fela og Norge. Men nå det Albania. Lykke til! Norge når etter 1 milliard TV-serier sine verdens øyne mot Norge. Og Alexander Rybak med Fela skal innta Moskva. Han har 3 minutter å gjøre det på. Det formelig slo gnister av Fela hans på generalprøven, og aldri var danseren i frikar mer sprettende i hallinnkastene. Og når de norske kordamene kommer på scenen, bildet komplett. Det blir nasjonalromantikk av Tidemann og Gude. Et bondeventyr som ført i pennen av selveste Bjørnstjerne Bjørnson. Spill nå som Ole Bull. Dette ditt livs øyeblikk, Alexander Rybak. Vårens norske eventyr, det venter på sin slutt her i Moskva. Years ago, when I was younger,
find her, but when I do, we'll get a brand new start. Frikar og de norske koristene. Dette var noe å være stolt over der hjemme. Uansett så har Alexander levd eventyret for oss. Han har gitt oss en fantastisk fest som har vært hele april og hele mai. Han har allerede vunnet. Hold dere her på NRK, for I denne sendingen så vil de komme på løpende båt. Hanne Krogh, Elisabeth Andreasson, Rolf Løvan. Og skulle det tidlig vise seg at Norge skulle ligge tett, da kommer også statsminister Jens Stoltenberg på telefon fra Spania. Da kommer kulturminister Trond Giske på direkten. Og ikke minst vår egen kringkastingssjef Bjerkås. Rolf Løvland, Hanne Krogh, Elisabeth Andreasson og ikke minst foreldrene til Alexander Rybak, Igor og Nastasja og hovedpersonen selv, Alexander Rybak. Dette blir en festkveld. Dette moro, Norge. Kontrasten kunne ikke vært større til enn til neste artist, Anti-Crisis Girl fra Ukraina, Svetlana. Hun spilte tidligere I gruppa Viagra, og det sier vel sitt. For mens Per Spellman, han hadde en eneste ku og bytta bort fela og fikk kua igjen, så har Svetlana pantsatt huset for å ha råd til dette spektakulære hjulet dere vil se etter hvert. Og det må ha vært ei rønne, for jeg tror også hun har pantsatt mesteparten av klærne sine også. Hun favoritt. Ukraina, Svetlana. Yeah!
midtlivskrise. Nå vil jeg gå så langt som å si at dette her en 40-årskrise på høye hæler. Men vil sikkert sanke masse, masse stemmer Ukraina. Så til The Balkan Girls, og her det nok et bidrag i sex-segmentet. Og jeg vil tippe at nyseparerte Silvio Berlusconi nå sitter klistret og klar med telefonen. Og det spørs om da ikke Italia, som har vært borte i 11 år, kanskje gjør et comeback neste år. Dette setter griller i hodet, tror jeg, på Silvio Berlusconi. Balkan Girls, Romania, fyrre liten sak. Som blir gjentatt flest ganger i kveld, et skikkelig publikumsfrieri fra alle nasjoner. Så det store spørsmålet, skal dette bli kvelden da Storbritannia gjenerobrer sin posisjon som en av stormaktene i konkurransen? De satser alt, flydd inn komponist, musical-legende Andrew Lloyd Webber, sånn at han egenhendig sitter bak det hvite flygelet i kveld. Han kom inn i garderoben til Alexander i dag for å gi personlig hilsen. Han synes det norske bidraget fantastisk og vil i fremtiden kaste Alexander faktisk til en musical. Terry Wogan i år erstattet av Graham Norton, så de sier vel det samme. Go! My time, Jade Evans som vanlig. Dette en stor, stor stemmesanker det også. En nydelig pike, en nydelig sang. Laget av musical-kongen Andrew Lloyd Webber. Are gone now. I've got the will.
to show you it's my time to lie. It's my time, it's my time, my moment. I'm not gonna let go of it. My time, it's my time, and I'll step out. There's nothing I'm afraid of. Faith is strong now. I've got the heart to reach the heights, to show you it's my time to lie. It's my time, it's my time, my moment. I'm not gonna let go of it. My time, it's my time, and I'll step out. There's nothing I'm afraid of. I'll show you what I'm made of. Show you all it's my time now. I've got the will, I've earned the right to live. Så spørs det da om Europa synes at dette hører til I New York på Broadway eller I Londons West End, eller om det kan vinne en Eurovisionsfinale, eller om det blir for solstil. Men de gamle eldst også I Melodi Grand Prix, og jeg redd for nå at Lloyd Webbers musikalske håndverk og kvalitet vil avsløre og felle Finland. Dessverre må vi si, våre nordiske naboer satser frisk på tekno for første gang, men det blir maset og heseblesende, litt som Matti Nykänen da han var og sniffet på legespriten på 80-tallet. Det blir bare stilkarakter 15,5 for Finland dessverre I kveld. Her Loose Control, Waldo's People. Self, that's how I roll. It's not a thrill, I'm a man, it's out of control.
er det slik at vi nå skal til kveldens siste bidrag. Vi skal til Spania, som skal med bidraget sitt konkludere med at natten er min med Soraya Arnelas. Og hun snakker faktisk litt norsk. Vi har lovet å hilse fra denne artist Soraya til familien Myrtrøen i Skien, faktisk. Statsministeren vår, Jens Stoltenberg, han befinner seg i kveld på Costa Blanca i Spania. På en liten taverne, og vi håper ikke det er Saga Solreisers årlige grisefest med sombrero og sangria med Carl Ivar og Hellstrøm i armkroken. Da tror jeg hentesveisen er en helt annen retning enn den pleier. La noche es para mi, Spania! For meg, og ønsker velkommen til mannen som går i fotsporet nå, til utrolig mange helter. Norske helter som har gjort suksess i Moskva. Blant annet Fridtjof Nansen, og jeg sier gratulerer fra hele Norge, Alexander Rybak. Fornøyd, jeg kunne ikke vært mer fornøyd. Og så er det jo rett og slett det at vi har satt Norge på Eurovision-kartet. Vi har vært heldige og hatt favorittstempel i 3 måneder og hatt gleden av det. Så uansett hvordan det går nå, så er Norge på kartet. Og det var mange som sa til meg at Alexander, du må ikke melde deg på Grand Prix. Du får alle komme til å huske deg.
Festival for Grand Prix, og etter i dag så kan jeg absolutt leve med det. Så ja, jeg fornøyd. Over og ut. Koser i masse. Ha det, ha det, ha det. Tusen takk skal du ha, Alexander Rybak. Så får vi bare vente nå i spenning. Nå skal programlederne begynne straks å telle ned til avstemningen skal starte. Og russerne de overgår det meste i Melodi Grand Prix, for vi skal sette i gang stemmegivningen fra universet. Vi skal til en romstasjon. Startsignalet skal gis av crewet på den internasjonale romstasjonen. Og commander, som det heter, Gennady Padalki, og flyingeniør Koichi Wakata er klare fra universet. God vecher, Moskva. Greetings from the International Space Station crew. Being high above the Earth, we are thrilled to be part of Eurovision Song Contest. Especially because we are the only extraterrestrial team represented in the contest. Today, we, space travelers, are going to give orders from the orbit to the Earth, rather than taking them. And now we are going to say the historic words of the first cosmonaut, Yuri Gagarin. Three, two, один, поехали! Europe, start voting! Da har altså startsignalet for kveldens avstemning startet. Det mulig nå å stemme i 15 minutter fremover. Og det altså slik at hver telefon i Norge kan avgi 20 stemmer. Altså 20 stemmer per norske telefon. Og dessverre det slik, kjære Norge, at vi ikke kan stemme på Alexander Rybak. Vil du bruke tekstmelding, SMS, så gjør du følgende. Du bruker 26800, og så skriver du inn tallet på melodien du vil stemme på. 26800. Jeg gjentar. 26800, og så skriver du tallet på melodien du vil stemme på. Vil du ringe, så ringer du 829 49 00 og legger på slutten 1 eller 2 eller 3 fram til 19. 829 49 001 og fram til 25, unnskyld. 25 bidrag i kveld. Han velger 1 til 25. Dette vil koste 5 kroner. Vi skal gjenta numrene mange, mange ganger. Og så nummeret ditt. Og jeg har virkelig tungt for deg. 829-49-0. Og så nummeret ditt.
Egentlig at det Moskva som vertskap for Eurovision I kveld. For pop var altså forbudt I Moskva og Russland fram til 1983. Så det kan jo hende at det allerede nå aldri så lite tigerbalsam I like til Lenin akkurat nå på oppe på Kremplassen. Han hører sikkert tonene helt opp dit. Nå det slik altså, du kan stemme 20 ganger fra samme telefon, men ikke på Norge. Vi skal straks på en rundreise I Moskva og avlive noen myter om det russiske folk. If you have never been to Moscow, you don't know much about it. So guys, I have to tell you that the most stories about our country are not true. One of the most common mistakes about Russia is that bears can walk in our streets just like that. But this is not exactly like that. This is not true. Another stereotype says that we are all still living in the Soviet Union under the control of KGB organization. But this is also false. This is not true at all. Many people abroad think that it's really cold in Russia all year long, that it is snowing in summer and people are still wearing valenki and ushanki. But this is also not true, believe me. Many people abroad also believe that Russians like to drink and doing it every day, 7 days a week, 24 hours a day. But this is also false. This is also not true. And the last, but maybe the most common legend, is that we are eating black caviar with big spoons every day and night. This is true. Russia welcomes Eurovision. Good evening, ladies and gentlemen. Vi ser noe til Alexander Rybak. Der ser vi den norske delegasjonen, et norsk flagg. Her sitter vi altså og, ja, gode bilder av Norge. Kan det være at de, og Hellas ser vi her. Saki, Danmark, ja, de viser de fleste danskere, men mange bilder synes jeg på Norge. Kan det være at de ser på Norge som en stor favoritt I kveld, kanskje? Ikke alltid vært en fordel å være storfavoritt. Vi må helt tilbake til The Katrina and the Waves, at det var en så stor favoritt som Alexander Rybak som vant. Historien har vist det motsatte tidligere. Da har folk nettopp glemt å stemme av de sine telefonstemmer på de som har hatt favorittstemplet. Vi får håpe det ikke skjer I kveld. Og så må vi se opp for Frankrike, Bosnia-Herzegovina, Hellas, Romania og mange, mange flere. Det bare å holde pusten noen timer til. Love you, say you.
Norge. Nå er Alexander og Norges skjebne snart beseglet, for nå er avstemningen i Europa snart over. Og vi vil, ja, jeg vil si innen under en time, eller vel en times tid, skal vi si det, var i hvert fall mye nærmere hvem som er årets i den 54. Eurovisions historie, vinneren her i kveld i Moskva i Olympiske stadion. Utover nå så skal vi etter hvert høre hvordan moren og faren til Alexander Rybak har hatt det i disse nervepirrende minuttene. Vi skal høre fra Norges bakmann, mannen med stor M når det gjelder Eurovision, Rolf Løvland, hva han vurderer Alexanders sjanse til, og hvem han tror er de største konkurrentene. Og flere gjester står i kø her utover kvelden på NRK. Nå er det vel 20 sekunder igjen. Har du en favoritt, så må du kjenne din besøkelsestid. Skulle Norge gå mot seier i kveld, så har vi selvsagt også prominente navn på listen. Men det er et veldig jevnt race. Og det er duket for dramatikk. Der er det over, men det er duket for dramatikk. Store overraskelser og kanskje også skuffelser. Ingenting er avgjort i Moskva. I hvert fall ikke allerede nå. 10 over 11 norsk tid. Nå skal dere se helt fantastiske bilder. Dere skal få oppleve argentinske Fuerza Bruta. Et show som overgår alt dere har sett på TV. Dette er akrobatikk i verdensklasse. Dere skal få oppleve tre av de fire elementene. Vann, luft, ild. Dette er spektakulære TV-bilder. Dere har aldri sett noe tilsvarende før. Og det oppleves nærmest som om det er her i salen, det skal jeg love dere, i Moskva. Nyt! Nyt TV-bildene! Thank you.
Шоу понравилось? Are you enjoying the songs? А песни? Hvis jeg høres stresset ut, så det bare fordi jeg har under dette pauseinnslaget rukket å løpe opp fire etasjer og gjort mitt mitt bitte lille altså og så ned igjen for å sitte her hos dere for nå kommer det til å bli så spennende at man ikke rekker en liten pause på mange timer oi, oi, oi nå kjenner jeg i hvert fall at jeg blir veldig spent og så dere vet det når dere liksom har lagt merke til allerede hvor utrolig dårlig jeg på tall og siffror så har vi altså Kari Amundsen tradisjonen tro her inne i kommentatorboksen som for 15 år på rad sitter og regner over med egne spesialskrivne skjemaer for hvordan det vil gå for Norge utover kvelden og har diverse utregninger da, som kan gjøre det litt spennende. Men det såpass jevnt i kveld at man ikke tror at man vil bryte verdensrekorden som faktisk, eller europarekorden blir det selvfølgelig, som Finland har fra Lordis glansdager. 920 poeng. Ingen vil over 300 i kveld, fordi det så mange som sikkert vil dele poengene. Men vi kan jo håpe. Gå inn på nrk.no/mgp hvis du vil ha mer sladder og detaljer fra hvordan de har det bak der. Det jo slik at historisk sett så har vi jo høstet fryktelig, fryktelig mange poeng fra Sverige. 138 poeng rekorden, og de har vi fått fra Sverige. Nå Svante Stokselius, sjefsproducer. 42 land, alle land som har deltatt, vil avgi stemmer. Norge gir altså ikke stemmen til seg selv, og i år utgjør telefonstemmene 50% sammen med fagjurer som i hvert land. Fagjurer, telefonstemmer, 50%. Vi skal på en lang reise gjennom Europa, og vi starter i Spania og avslutter i Baku i Aserbajdsjan. Da vi i Spania. Avstemningen har startet. Hello, Moscow. This is Madrid calling, and let me tell you one thing. What a show. It's been brilliant. We think here in Spain is the best one ever. So thank you very Spania, much, Russia. Første land ut i kveld. But now it's time for the first results of the Spanish vote. Skal vi se. De har også gitt Romania på topp, top 7 poeng. Fra Spania. 8 points to Portugal. De sine 8 poeng til Portugal fra Spania i kveld. 10 points for United Kingdom.
5 poäng från Spanien till Storbritannien. Ja. And 12 points to Norway. Oj oj oj. Oj oj oj, 12 poäng och jag bara minner om att både när vi vann med Nocturne och då vi vann med Bobby Sox så fick vi 12 poäng från första stund. Skal det bli vår kveld for en åpning for dette reset. Good evening, Belgium. Så Belgia. Bonsoir Moscou, bonsoir l'Europe. En direct de Bruxelles, voici les premiers résultats du vote belge. 8 points pour Israël. 8 points go to Israel. 8 poäng där alltså till Israel. 10 poäng för la Norvège. 10 poäng. 10 poäng från Belgien till Norge. 22 poäng ligger på topp. 12 poäng för la Turkiet. Och Turkiet. Helt på topp. Nej. 12 poäng men de ligger också efter Norge med 14 poäng. Belgien valde sig turkisk och det bor väldigt många tyrkere invandrare i Belgien så inte så rart att de gav sina stämmer dit. And I'll ask here, Belarus. Dobrý večer. Då ska vi till Vitryssland och Alexander Rybak är ju deras andra son. Han är ju har ju sina aner därifrån och de kan inte stämma på sig själv. Ska de då ge sin stämma ikväll? Inte till Ryssland som de vanligtvis gör, men till vår egen och deras son Alexander Rybak. Får vi den så är vi på väg nere. Detta är otroligt. 8 points. Go to Russia. 8 till Ryssland. Jag, magfölelsen säger vi får 12 poäng. Jag tror han har charmerat. Jag tror han har charmerat sitt hemland. Go to Azerbaijan. Azerbaijan. 10 poäng för Azerbaijan. Nu är jag helt mållös. Får vi en 12er nu? And 12 points go to Norway. Ja! Är det möjligt? Vi har också på tre försök fått 2-12 och en 10. Rolf Løvland, blir detta historiskt? Du är med oss från Norge. Ja, detta är helt fantastiskt. Du vet att det är något som säger att det första landets vinner vinner ofta hela grejen. Det har skett så många gånger. Det skedde med oss också tror jag i 95. Och det skedde igen och det är ett väldigt gott tecken. Så det är helt fantastiskt. Ja, vi tar in Malta nu, men du ska vara med oss, men vi har alltså på tre land fått 2-12 en 10 där. Gode Maja, får jag säga. Vi är på norsk TV. Rolf Løvland, håll linjen. Vi ska avvänta då Maltas stämmer. De gav 6 till Danmark, ser vi, och ja, bara en 7er till Hellas. Inte helt på topp Hellas. Lite överraskande. 8 points. Go to Norway. 8 till Norge. Vad säger du till det, Løvland från Malta? Nej, alltså det är ofta de jävna stämmorna som gör att totalsummen blir bra. Att vi alltid ackumulerar stämmor. Så detta här är ett väldigt bra tecken. Det må ju vara det. Vi får alltså topppoängen från alla land hittills. Från 4 poäng så har vi fått topp 3. Det är helt är det ett historiskt resultat så långt? Ja, alltså detta ser ju otroligt lovande ut. Det kan jag inte så mycket om, men jag ser att de länderna som har gitt oss stämmer, de representerar på en måte bredden i Europa, och det är också ett väldigt gott tecken. Bli med oss lite grann till om vi nu ska till en stormakt Tyskland, och så ska du få lov att sätta dig ner och pusta ut. Det är Tyskland som nu gör sig klar till att avge stämma. Är de vant till att, plejer de ofta att ge Norge poäng? Höje summer, Tyskland? Jag har väl fått sån mellanpoäng tror jag för dig, men igen där är jag inte någon expert alltså. Nej. Det är ju jag som ska vara där för att säga sån. Vet du vad? Jag ser på listan med att du fick inte ett enaste poäng av dig i fjol vi. Nej, det ser. Du, det var fel, det var Ukraina. Vi fick 2 poäng. Nej. Ja. Storbritannien 8 poäng från Tyskland. 10 points goes to Turkey. Tyrkien. Många invandrare också från Tyrkia i Tyskland. Så då ska vi se. 12 points for Norway. Hurra! Volens i Pomsen Helga! Detta är otroligt. Rolf Løvland på 5 nationer, 3 tollare, 1 tier och 1 åtter. Vad ska vi se till det? Nej, det är helt rått och detta är bara det kämpa verkligen. Det går väl. God. Nu måste du sätta dig ner och jag vet inte vad du spiser hemma hos dig. Är det fyrstekake eller är det vad har du på bordet? Här går det på pölser. Traditionell Grand Prix kost.
Jeg synes du sa tøffler, men hva du spiser? Pølser. Pølser, ja. Kos deg. Tusen takk. Tusen takk til Rolf Løvland, altså nordmannen bak Nocturne og Bobby Socks. Vi fikk en treer fra den tjekkiske republikk, Tjekkia, men det fantastiske tall. Oi, oi, oi. Det bra at dere har strøket flaggene der hjemme. Jeg sa til... Tid til Aserbaidsjan. En fantastisk låt det også. Fortjener absolutt å være I toppen. And finally, 12 points go to Armenia. Armenia. Der fikk Armenia 12-er. Og lista ser slik ut at Norge altså på topp. Når vi nå går til stemmegiver nummer 7 og Sverige. Så skal vi se deg. Søte bror. Hello, hello there. Hello. Good evening, Moscow. Good evening, Europe. This is Stockholm calling. Here are the first results of the Swedish vote. Malena nå sitter og drikker champagne. Svenskene utrolig fornøyde med hennes resultat. De gir Estonia 7 poeng, og så skal vi se da på topp av de første poengene der. 8 points goes to always on my mind. Aserbaidsjan. Aserbaidsjan. Svenskene liker å løfte på luren og løfte på låret og danse litt, så det midtsommernatt. 10 points goes to is it true? Iceland. Hun tror det slagerfestival, denne lille flikken. Island, 10 poeng. 33 poeng ligger foreløpig på en fjerde plass. Tradisjonen tro får vi nesten si 12 poeng fra Norge. Har du sett? Når 7 land har avgitt stemmer, så har vi, eller Alexander Rybak, inkassert 4 tolvere. En tier, en åtter og en treer. Norge på topp. 69 poeng. Se på det. Så skjønt. Så har vi Andrew Lloyd Webbers musikalske håndverk. 37 poeng, og så Tyrkia. 36, rett I hælene på Storbritannia, altså. Nok et vennlig sinnet land, får vi håpe, fra Norden. God kveld. God evening, Moscow. Reykjavik calling. Here are the first results of the Icelandic vote. Ga oss 10 poeng I fjor. Og så skal vi se da. Ga 4 til Danmark. Og fortsetter med 8 til nabo Finland. Kan bli beskyldt nå for nabostemming da, Island, men hyggelig det. 10 points. 10 points for Estonia. Estonia, Estland, 10 poeng. And finally, our 12 points go to... The cutest guy in the contest. Norway! Alexander Rybak. Alexander Rybak, jeg tror at han nå må forberede seg. Vi har gjort en utregning, og det slik at etter land nummer 21, så hvis man hadde fått bare tolvere fram til former Jugoslavia, Republic of Macedonia, når de har avgitt stemmer, hvis man hadde fått bare tolvere da, da hadde man manglet 1 poeng, og så hadde man vunnet. Da kunne ingen slått deg. Men nå skal vi se. Portugal får 7 fra Frankrike. La France a attribué 8 points à la Norvège. 8 points go to Norway. Fra kulturnasjonen Frankrike. Det bra. 8 poeng attribué à Israël. 10 points for Israel. Wippa. Jeg må bare si det alltid rundt. Et enfin, 12 points pour la Turquie. And 12 points go to Turkey. Til Tyrkia. Thank you. Fra Frankrike. Veldig varierte melodier som ligger I toppen, ser vi. And now Moscow, let's hear Israel. Israel da. Good evening, shalom. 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 Shalom, good evening from the beautiful city of Jerusalem. Dobry вечер, Москва. Dobry вечер, Алсу и Иван. Большое спасибо за прекрасную программу. You know, we say that a Russian elephant is always the biggest elephant. Let me congratulate you for the biggest show ever seen in Europe. God bless. 7 poeng fra Israel I fjor. De gir vertslandet Russland 7 poeng. 8 points. Go to Russland ligger på løpet. 7. plass her.
8 till Armenia beveger sig lite upp på listan nu. Our 10 points will go to Iceland. Island gör det väldigt bra ikväll. Fick alltså 10 poäng från Israel. And finally, last but not least, the legendary Dubois. The 12 points from Israel go to Norway. Er det mulig? Thank you, Israel. Nå har Norge gått over 100 poeng, dere. Vi ligger ganske... Vi har dobbelt så mange poeng nå, nesten. Mangler ett poeng, så har vi dobbelt så mange som nummer to. You know, it sounds strange, but I'll say it anyway. Dette Russia! En historisk Welcome, natt. Russia! Vi spodde det, men vi der snart. Привет, Ungiborga! Hello, jeg skal ikke hello, si noe for tidlig. Det har lovet meg selv, vi skal ikke si noe for tidlig, men... And here are the first results. Det noe Russian vote. Som frua sa. Vi hadde en mann som var dårlig I magen. And now main points. 8 points go to Estonia. Russland. 8 points pour l'Estonie. Det ikke gjort det så bra. 10 points Russland. Gir sin 8 nå til Estonia. 10 points pour la France. 10 poeng til Frankrike. And 12 Putins points favorit. Go to Norway. 10 poeng fra Russland til Norge. Tolv poeng, da har de altså gått mot Putin sin vilje, folket. For første gang har jo Alexander da beseiret russerne. De har jo da gått over Latvia. Sin statsminister Vladimir Putin, som har også hatt Frankrike som Hello, Moscow, it's Riga calling. It's a wonderful show. I just can say one word together with you from your vocabulary. Hurra! So here are the results of the Latvian voting. Latvia, da. And 8 points go to this wonderful girl from Iceland. We proper Iceland. Om en liten stund nå så skal vi rett og slett høre fra Elisabeth Andreasson og Hanne Krog. Skal vi se om vi kan få kontakt med finally, jentene som jo har opplevd dette selv. For our evening's fairy tale. Norway. Vi hover inn I nota tollere I kveld. Du store, at det skulle gå så enkelt da. Det kunne jo vært litt mer spennende her. Now we have a video call from Montenegro. Good evening, hello. Jeg skal sitte I bua. Hi. Har øvd så mye som jeg har gjort på disse tallene her. Og grua meg så fælt. This is Podgorica calling, and we are here tonight to send you a few important things. First of all, Montenegro. One big spasiba for everything that you have showed us tonight. Then Simonsen som tradisjonen tro skal stoppe Karl Johan med slott I bakgrunnen fra Norge. Og jeg tipper når han for disse nyhetene så det en sprekkferdig stolt smørbok som kommer til å strutte fra hovedstaden. 8 poeng fra Montenegro til 10 points from Montenegro to Norway. 10 poeng fra Montenegro til Norge. Og så skal vi se hvor tollen går. So we've got only 12 points left to share. And I've got no other choice but to send a big kiss and our best regards. And of course 12 points to Bosnia and Herzegovina. Congratulations. And du skal Bosnia og Herzegovina. Det synes jeg fortjent. Jeg forstår ikke at de ikke høyere opp, men Elisabeth Andreasson, hele Norges okay, Bettan. Hva sier du til dette eventyret som nå utspiller seg for hele verdens 1 milliard TV-serie? Alexander Rybak 135 poeng. Nesten tre ganger så mye som de andre. Det helt utrolig, det helt fantastisk. Vi har full fest hjemme, og dette bare noe vidunderlig. Han gjorde det så bra på sending, og han har allerede vunnet, og han har gjort det så bra for hele Europa. Så dette helt historisk, fantastisk. Har du noen gang sett en peke seg ut så tidlig I en Eurovisionsfinale noensinne, som Alexander nå gjør? Nei, det har jeg ikke gjort. Og vi fikk jo 8 tollere, men dette tror jeg han slår ganske fort. Dere fikk 8 tollere, nå skal vi følge med og regne. Tusen takk, Elisabeth Andreasson. Vi gleder oss for nok en festkveld for Norge. Takk skal du ha! Hei, og hils alle! Ja. 10 points for Norway.
10 poeng fra Andorra, altså 8 til Island. Og hvor gir de sin toller, Andorra? L'Espagne! 12 points go to Spain! 12 poeng til Spania, kanskje ikke så rart. De jo ganske så gode og nærme naboer. Spania, 12 poeng fra Andorra. Deres første poeng faktisk i konkurransen går det rett opp til 12 poeng. All right, and we have a Finland, so Finland now. Hello, good evening. Dobre večer, Moskva. Good evening, Europe. Er jo Norsan men, men de nordiske menn da. Litt genert og sprekkeferdige og litt nervøse. Heia Finland. Sverige fikk 7 poeng av Finland, ser vi. Høyest opp av deres første poeng I Sverige. Norway. 8 points. 8 poeng fra Finland. Tusen takk. Suomi I Finland. 8 poeng. Kjempeflott. 10 points. Gir oss 153 poeng. 10 poeng for Island. Fortsetter altså naborekken med 10 til Island. For Estonia. Dus poeng fra Estonia. Estland får altså 12 poeng fra Finland. Det var bare nabolandet fra Estland. 12 poeng til Finland, så vel fortjent til de unge jentene. Now let's talk with Switzerland. Hello, good Schweiz evening, welcome. Sine stemmer nå. Hello, Moscow, Bern calling. And here are the first results of the Swiss vote. Frankrike får flest stemmer, ser vi, av Schweiz, 7 poeng. Og så da skal vi se hvordan de fordeler seg. And then we go on. With 8 points for Norway. 8 poeng til Norge fra Schweiz. 161 Island etter 82. Our 10 points go to Portugal. 10 poeng for Portugal. En liten perle. And finally, our 12 points go to Turkey. 12 poeng for Turkey. Good night. Thank you, Switzerland. Skal vi se da. Nye kanskje minner om det at Hellas, når de en gang landet på tredjeplass, eller unnskyld, når de en gang vant, så lå de altså halve finalen. Now let's hear Bulgaria. Good evening, welcome to Moscow. Hello. Så alt kan fortsatt skje. Hello, Europe. Privet, Moskva. Bulgaria. Thank you for the fantastic show, and we're having a great time. Thank you again. Here are the first results of the Bulgarian vote. Azerbaijan, 8 points. 8 points for Azerbaijan. 10 points go to Turkey. 10 points for Turkey. Vi fikk altså 2 poeng av Bulgaria. 2 poeng fra Bulgaria. Go to Men det godt å ha med sekken, sa Espen Askeladd, og spiste litt av nista på veien. Thank you, Bulgaria. 12 poeng der til Hellas, Saki. And now please welcome Lithuania. Litauen. Sveiki, Lietuviai. Good evening, Europe. This is Vilnius, European Capital of Culture 2009 calling. And here are the first results of Lithuanian vote. I fjor fikk vi 4 poeng av Litauen. Tilsammen har vi fått 10 poeng totalt fra Litauen. Ikke så vennlig sine det egentlig de. Men de har heller ikke vært så mange år med I Eurosong. Dima med oss til 8 points go to 8 poeng fra Litauen. Island. Til Island. 8 poeng for Island. Island sterkt oppe nå på en andre plass. Johanna. Very, very beautiful ladies from Estonia. 10 points for Estonia. Klassisk musikkutdannede jente fra finally, Estland. 10 poeng fra Litauen. To, you don't believe. What? Norway. Oi, ja, ja. Litauen, 12 poeng. Vi har 175 poeng. Nå har vi 9 tollere. Du hørte at Bettan sa de hadde fått 12 når de vant med Bobby Stocks. Nå har vi 9. Dobre veče.
WVC Moscow. Good evening, Europe. This is London calling. And here are the first results from the UK vote. Storbritannia, skal vi se da. 8 points go to... 7 til Tyskland. Iceland. 6 til Malta. Og 8 til Island. 103 poeng. 10 points go to... Puster oss, om ikke I nakken, så Norway. I leggen. 10 poeng pour la Norvège. 10 poeng, Norge 185 poeng til Alexander. And the United Kingdom give 12 points to... Turkey. Tyrkia. 12 poeng pour la Turquie. 93. Det noe galt med skjermen vår, men den kommer sikkert straks tilbake. Now let's hear former Yugoslavian Republic of Macedonia. Good evening. Добрий вечір, Москва. Большой привіт із Македонії. Hello and congratulations for the terrific show you have done. Former Yugoslavian Republic of now, Macedonia. Let's go on with the Macedonian votes. Albania får 7 poeng, og så Storbritannia 6, Romania 5, og Kroatia 4 fra tidligere stat. 8 points go to... 8 poeng til... Norway. Norge. 8 points for la Norge. Som dere ser, vi holder oss alltid nå I det siste I toppskiktet 8, 10 Our eller 12 poeng. Hvilket helt utrolig. Bosnia and Herzegovina. Historisk for Alexander Rybak. 10 points for Bosnia and Herzegovina. I Eurovisionssammenheng. And 12 goes to Turkey. And 12 points for the Turkey. Til Tyrkia. Greetings and good luck to you. Der og fra former Yugoslavian Republic of Macedonia. Island 105, Tyrkia på andre plass, delt andre plass med 105. Skulle det bli en delt seier eller en delt andre plass, så kan det bli slik det var wow, den gangen. Carola vant med fanget av en stormvind. To stykker fikk lik poengsum, men hun vant til slutt fordi man hadde lik mengde tollere. Da må man gå ned og se på hvem som har flest tiere, og der var det Sverige og Carola som trakk det lengste strå. We know that the Eurovision participants are preparing a surprise for our audience. They are learning a famous Russian song, and now we are going to learn more about this surprise. So, what is the song you're going to perform now? As I remember, this song is about two ladies, and they are riding on a cart. A famous Russian poet, Alexander Pushkin, wrote lyrics for this song. And the idea was prompted by known Russian writer Dostoevsky. And the music, I suppose, was written by famous Russian composer Tchaikovsky? Yes. This song is very popular in Russia. And it's usually performed by the big chorus in festivals, holidays, and other big events. It was even going to be a Eurovision hymn. Are you ready for some Russian folk? Let's do it! Oi, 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 for en natt, one night in Moscow, dette blir. We already know the results of 20 countries, and very soon we will know the name of the winner. Ladies and gentlemen, if you want to relive this sparkling show, please vi må ikke, jeg gjentar, vi må ikke riktig ennå sprette champagnekorken og ta halvinnkast I stua ute I gatene, for alt kan skje når vi nå har fått stemmene fra 20 av 42 nasjoner. 20 av 42 nasjoner. Det altså 22 land igjen, og det kan fort snu. Jeg bare minner om det, selv om det ser uhyggelig lovende ut. Det gjør jo det. Det gjør det. Vi skal til Slovakia. Bratislava. Bratislava. Здравствуй, Bratislava. Bratislava. Good evening, everybody in Europe. This is Bratislava, Slovakia. Bratislava. After 11 years,
we are back in contest and we are enjoying it. 11 år, hyggelig gjensyn også med landet Slovakia. Here are the results of our votes. 8 points goes to Bosnia and Herzegovina. 8 points pour la Bosnie et Herzegovina. 8 poeng til Bosnia-Herzegovina, så velfortjent, synes nå, i hvert fall undertegnet. 10 poeng fra Slovakia til Norge og Alexander Rybak. 12 poeng Slovakia dedicates to Estonia. 12 poeng for Estonia. Slovakia, 10 poeng til... 12 poeng til Estonia, innskyld. Island 111, Tyrkia 105, Norge, mine damer og herrer, 203 poeng. Hello, good evening. Hello. Dobrý večer, Elsu. Ivan, dobrý večer всем из Греции. Vi skal, om ikke han utgjør antikkens Hellas, så det i hvert fall Hellas. Akropolis, mulig I bakgrunnen. Спасибо вам. Vi I Athen. Athens. And now the points from the Greek vote. Og stikker man si at han antikken, han ikke det. Det sikkert en superkjendis. 8 points. 8 poeng fra Hellas til. Azerbaijan. Azerbaijan. Oui, pour Azerbaijan. Azerbaijan. 10 points to Norway. 10 poeng fra Hellas til Norge. 12 points to the United Kingdom. Til Storbritannia. Benytter anledningen til å bruke ordtaket til seniorsaken. Alderdommen ungdommens fremtid. Sagt og skrevet av senior Svabø. Her kom den, som en innskyldning. Det altså United Kingdom som får 12 poeng fra selveste Hellas. And now let's hear Bosnia and Herzegovina. Hoho! Good evening, welcome. Full fest I stua I Bosnia og Herzegovina. Her har vi pyntet oss til fest. Good evening, Moscow. Sarajevo calling. Hello. Kuku. Sniff, sniff. Snuff, snuff. Regards from Bosnia and Herzegovina. 7 poeng til Tyrkia, 6 til Frankrike, 5 til Hellas og 4 til Storbritannia. Så spørs du da hvordan de fordeler sin otter. 10 og 12. This is our vote. Tidligere svært fest 8 points goes i Bosnia-Herzegovina. Israel. 10 poeng til... Nei, 8 poeng til Israel. Oppi på 47. 10 points goes to Norway. 10 poeng! 10 poeng til Norge. And finally, 12 goes to Croatia. 12 poeng til Kroatia. 223 Norge har straks dobbelt så mange dere som nummer to I det vi halvveis I avstemningen. Litt over halvveis nå I avstemningen. Privet. Dobrogo večera, Moskva. Very good evening, Europe. Kiev calling. As a neighbor country, we should admit that you create a masterpiece show. Thank you very much. So, Ivan, also, I'm finally ready to announce our first Ukrainian votes. Here they are. And I know you want to know more, so 8 points, applause to Russia. 8 points pour la Russie. 10 points Ukraine gives to Azerbaijan. 10 poeng fra Ukraina til Azerbaijan. De ga sin åtter til Russland, og så spørs du da hvor tolleren går. Ukrainians also love fairy tales. 12 poeng til Norge. Vanligvis gir Ukraina sine 12 til Russland, dere. Dette historie. Thank you. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. 235 poeng. Nå det snart klart for å si at vi uslåelige I Moskva. 12. Good evening. Hello. Hi. Hello. Good evening, Moscow. This is Ankara calling. Hugs and kisses from Turkey to Russia. And here are the results of the Turkish vote. Okay, after the Tyrkia. Seven votes, gir til we Moldova, have the til Armenia. Top three. Okay, 8 points go to
Bosnia-Herzegovina. 8 points pour le Bosnie-Herzegovine. 10 points go to Albania. 8 til Bosnia-Herzegovina, 10 til Albania fra Tyrkia. And finally, 12 points for Azerbaijan. Azerbaijan. Men vi fikk 3 poeng fra Tyrkia. 10, 3 poeng fra Tyrkia, putt i sekken. Og så søte, og så fortjent også. Det gøy at man også fordeler noe av poengene til låter som virkelig fortjener det. 238 poeng. Ruver på toppen, Alexander Rybak. Island også så fortjent, så fortjent. Og for et lyspunkt for islenderne. Tyrkia, den da av poplåtene I kveld som har kommet høyest opp. Albania. Albania's here. Welcome. Good evening. Hello, Europe. Привет, Москва. Как дела? Ну, как тебе сказать в двух словах? Нормально. I had some problem with the audio, but now everything is okay. Отличное шоу. Молодцы. Norge 7 poeng fra Albania fikk vi der, Island 6 og Sverige ser vi også 1 poeng. Har ikke innfridd helt kanskje, svenskene skuffet, ligger lenger ned enn Malena sikkert hadde håpet på I kveld. 8 poeng til Tyrkia. Sverige har 19 poeng. Jeg kan ikke forstå det. Det synes jeg utrolig lavt for Malena Ehrmann. 19 poeng, dere. Oi, oi, oi. I fjor kom de på 18. plass. 12 poeng til Hellas fra Albania. Norge på topp. Tyrkia nå på 2. plass og Island tett I hælene. På 3. 123 poeng. Serbia! Hi, hello from Belgrade. I'm sure you all remember. Everybody is still talking about how unforgettable it was. This is how we voted. Our 8 points go to United Kingdom. 8 points pour Royaume-Uni. Serbia gir sin 8 til Storbritannia. Norway. 10 poeng til Norge. Og 12 poeng fra Serbia går til Bosnia-Herzegovina. Thank you, Serbia, very much. And now we have Cyprus here. Hello, hi. Good evening, Moscow. This is Nicosia calling. Here are the first results from the Cypriot vote. So, 8 points go to Azerbaijan. 8 points for Azerbaijan. 8 points from Cyprus to Azerbaijan. 10 points go to Norge, 10 poeng, 265 poeng på topp. Azerbaijan 130, nummer 2. Cyprus gives its 12 points to Sikharitiria Saki, Greece. Hellas, Saki, 12 poeng fra Kypros I kveld. And now please welcome Poland. Good evening. How's it going? Hello, Poland. Hello, Moscow. Good evening, Europe. It's going great. So let's find out the first results of the Polish voting. Here they are. And let me just Danmark, sing, 7 poeng the show Polen. Was so beautiful tonight. Congratulations. It was a great show. Hvilket land fra Polen? Kom igjen da. 7 poeng fra Danmark. Nei, til Danmark fra Polen. Og så skal vi se hvordan Polen fordeler sine stemmer. 8 poeng til Estland. 10 poeng fra Polen I kveld går videre nå til Ukraina. 10 poeng for Ukraina. And the final 12 points go to
Norway. Norge. Og nå, kjære Norge, det ikke lenge før vi virkelig rett og slett kan si at vi har vunnet 277 poeng. 277 poeng. Vi leder med over 135 poeng etter at 28 land har avgitt stemme. Dette må gå Norges vei. Dette, jeg kan ikke skjønne noe annet. Jeg tør som første reisgutt å konkludere med at Norge har vunnet. Jeg kan ikke forstå noe annet. Vi har statsministeren klar for oss hvis vi vinner. Trond Giske også med, og kringkastingssjef Bjerkås. Hvis det nå viser seg at vi kan regne ut, og det ikke mer enn ca. 30-40 poeng til nå, så har vi vunnet, selv om det mange flere som skal stemme. Og da har jeg Jens Stoltenberg med meg fra Spania, Costa Blanca-kysten. For en kveld! Begynn å sprette champagne der hjemme. Vi kan vel ikke si noe annet. Nå vet jeg at jeg surfer høyt ut. Jeg gjør det motsatte av Arne Scheie. Og alle sammen der hjemme har lært meg. Karl Marie Ellefsen også. 12 poeng! Jeg gir blaffen! Jeg satser alt på ett brett! Jeg Synnøve Svabø, villig til å si her og nå at Norge har vunnet. Og for en fantastisk kveld! Og jeg trodde det når jeg dro hit. Vi vant for 14 år siden i Dublin med Nocturne. Etter det har det vært 7 fete år. Så kom 7 magre, og nå vi oppover i farta som røkke. 7 fete start. Vi mangler bare 2 poeng, Norge. Vi mangler 2 poeng. Så har vi vunnet! Hold dere fast! 2 poeng, så har Norge vunnet. 54. Eurovision. 10 points go to Russia. Russland, og kom igjen nå, Estland. Da har Alexander slått rekorden også. And finally, 12 points go to Norway. Alexander Rybak har i dette øyeblikket blitt historisk. Aldri tidligere har noen fått over 300 poeng. Han slår rekorden til Lordi i Aten i 2006 med Halleluja Rock. 292 poeng hadde de for første gang. Over 300 poeng, og vi har ikke nådd mål ennå. Men Norge er uslåelig. Norge og Alexander Rybak har vunnet. Alec Askeladden har vunnet. Nå begynner jeg sånn å grine. Askeladden har vunnet. Hanne Krog, vi har vunnet. Du med fra New York. Vi har vunnet, Hanne Krog. Ja, her. Der. Er du med oss? Og da er det jo så uendelig velfortjent. Det er tredje i gang i historien. Hva har du å si til det norske folk? Nei, altså, jeg faktisk på Manhattan har sett dette på en isk bar med solskjerm, stappfullt av mennesker fra hele verden. Og det som var gøy, var det at Alexander var allerede fra... Hi, I'm fine, thank you, Ivan. Good evening, Moscow. Det er en fantastisk måte å feire 25-årsjubileet til Bogen til Søknes Norge. We look gorgeous tonight. Du har inntatt New York, vi har inntatt Moskva, og nå skal vi straks til statsministeren som har inntatt Espanja. La viva España, og igjen Stoltenberg. Kos deg videre, Hanne Krog. Dette er også litt av din kveld. Nå skal det feires. Nå skal det feires. Da skal vi om få minutter få med oss, vi skal få med oss Jens Stoltenberg. Aserbajdsjan opp nå som nummer 2. 163 poeng. 10 poeng fra Portugal til United Kingdom. 12 points. Goes to Moldova. 12 poeng til Moldova, men vi fikk 5 poeng fra Portugal. 5 poeng fra Portugal, og vi må bare se nå om vi ser bilder fra Alexander Rybak og Frikar. De tre guttene i Frikar, anført av Hallgrim, har også gjort en fantastisk innsats. Gode ambassadører for Norge, synes jeg, hele uken vi har vært her. Vist hallingkast, tradisjonell norsk folkedans, isped, moderne dansetrinn, og virkelig vært med og løftet Alexander Rybak fram til den suksessen der blitt. 319 poeng. Vi fikk 5 poeng av Romania nå. Og 4 til nummer 2, Aserbajdsjan, som ligger under oss på andre plass med 167 poeng. Og 10 poeng fra Romania til Island, som har tredjeplassen med 164 poeng. Vi venter rapport fra statsminister Jens Stoltenberg. Det betyr, dere, mine damer og herrer, at Norge skal avholde
finalen I Eurovisionen neste år. Gratulerer. For en start på 17. mai. Privet, Moskva. Good morning, Moskva. Vi venter altså på statsminister Stoltenberg. Vi skal også snakke med kulturminister Trond Giske, og etter hvert skal vi ha kringkastingssjef Bjerkås med oss. Ingenting jo klart ennå av hvor mye penger man skal legge på bordet, hvor det skal avholde selvfølgelig, men god tid har man. Det var jo spekulert lenge I at man allerede har booket hall, men det har man selvfølgelig ikke. 8 poeng til Norge, 327 poeng, 10 til Storbritannia fra Irland, og 12 til Island. Hyggelig synes jeg at Island endelig har et lyspunkt I tilværelsen denne våren. Skjønne Johanna. Nydelig. To unge, gode ambassadører synes jeg for Norden. Islands Johanna og Norges Alexander. Og så det Danmark. Hello, Moscow. Snart kontakt topper vi med statsminister Stoltenberg. Thank you for a wonderful evening tonight. Hvis ikke, så kan vi jo ta trinn 2 kulturministeren på stigen, men kutyme vel at man snakker med statsministeren først, men vi vil gjerne ha han så fort vi kan nå, for dette går fort, og så skal vi ned på scenen og lage intervju, så hvis du hører oss nå, statsminister Stoltenberg, gå til telefonen. Jens Stoltenberg. And for our neighboring country, Norway, 12 points. Et 12 poeng for la Norvège. 12 poeng til Norge fra Danmark. Det sko deilig å være norsk I Danmark. Now let's see. 339 poeng. Nydelige også korjentene våre, som vel sikkert har charmert hele verden. Karianne og Jorunn, som ekte jenter. Nærmest usminkede, men allikevel så skjønne og nydelige. Nei, vet du hva? Nå blir det for mye for meg og Karian Olsen her I bua, når det endelig nå går opp for oss. Vi har vært her I 10-12 dager, forlatt hjem og barn og ekte menn. Og vært nødende I over 10 døgn, som vi sier her på kammerset. Men det har vært verdt det. Det har det. Men det skal bli godt å komme hjem på julekvelden også. For en natt, og for en 17. mai. Trond Giske, kulturminister I Norge. Det har vært tradisjon. Åse Kleveland, forrige kulturminister, hun måtte være programleder. Har du funnet flamsmokingen, og du klar med manus? Du har fått Eurosong til Norge. Gratulerer! Ja, det fantastisk. Jeg tror hele Norge gleder seg med Alexander Rybak, og han gjorde jo en enestående, fantastisk opptreden sammen med både dansere og korsangere. Så det var et stolt øyeblikk, så jeg tror det her blir utrolig moro å få Grand Prix I Norge etter neste år. Men for deg så begynner vel stresset også, for nå vil vel alle ordførere I hver en krok I Norge slåss om hvor finalen skal være. Ja, det som skjer at internasjonale europeiske TV-sammenslutninger kommer med noen kriterier da, og innholdskrav til hvordan et finalearrangement skal arrangeres. Og så får vi bestemme hvor dette skal arrangeres. Så jeg snakket med kringkastingssjefen. Det kommer til å skje før sommeren. Og selv om du trønger, så skal det ikke noe automatikk at den skal være på Namsos, nei. Absolutt ikke, og det jo en fantastisk ferie. Jeg ser nå at nå har vi snart dobbelt så mye poeng som nummer to, så det her jo ren utkastning fra Alexander Rybak. Helt fantastisk. Tusen takk, kulturminister Trond Giske, for at du ville være med som første medie på direkten her I NRK. Gratulerer! Takk like måte. Takk skal du ha. Og det enda mulig, dere, at Norge kan slå enda en ny milepæl. Vi har for første gang gått over 300-grensen, men det fortsatt mulig at Alexander kan nå opp mot 400 poeng. Ja, det kan være mulig, men... Ja, det kan være mulig! Nei, det kan ikke være mulig. Og her regnet feil igjen. Nå må jeg roe meg litt ned. And now, ladies and gentlemen, please welcome Armenia. Armenia. Hello. Hello, hello. Good evening. Dobry vecher, Russia. Mange land det igjen nå, tror jeg. Nå det... Vi ser på listen, det fire land igjen. Ja, det mulig for Norge hvis vi bare får tollere og går over 400 poeng. Thank you. Now, let's kille to the voting results from Armenia.
8 points go to... Nei, vi kan jo ikke gi poeng til oss selv, så vi kan maks få 36 poeng. Vi blir under, se her ja, det ble klart. Vi blir under 400, men for en rekord. Snuser på 400-lappen, som de sier. 10 points pour la Grèce. And our 12 points go to... Dette har virkelig vært som melodien heter Et eventyr. Fairy tale in Moscow. Russland fikk 12 poeng fra Armenia. Så glad. Men Alexander Rybak da. Har mor Natasha, far Igor Isal. I det jeg sier gratulerer til min sjef, kringkastingssjef Bjerkås, for en kveld og et eventyr også for NRK. Ja, det har vært en fantastisk kveld, og det har vært en fantastisk sending. Med våre russiske kolleger har jo laget noe som blir meget vanskelig å leve til. Vi må gjøre det på vår måte og litt annerledes, tror jeg. Det har vært en storslagen begivenhet i kveld. Det kanskje ikke så mange nordmenn er klar over er at selv om vi i år feirer det 54. Eurovisionen, så det kunne ikke vært bedre regissert. Norge var ikke med de første gangene, så i neste år, når vi er i Norge, så vil det være et 50-års jubileum for norsk deltakelse. Det er vel bare helt utrolig. Ja, det er jo helt utrolig sammentreff. Det kunne du ikke passe. Nei, det er en stor kveld i kveld. Det er virkelig det. I det du sa det, så fikk vi også en toller til fra Ungarn. Du, ryktene har gått, og spekulasjonen har gått i at når vi nå skulle markert en 50-årsjubileum hjemme i Norge, at man kunne vurdere å gjeninnføre da live-orkestret. Hva med operataket, kringkastingsorkestret og seil over, slik at vi viser naturen og kringkastingen? Jeg bare har begynt å tenke, Bjerkås. Vi ses på kontoret på mandag, så begynner vi å tegne tegninger. Ja, men det gir dere. Dere skal bare tenke, og så får vi bli litt mer konkret etter hvert. Men nå skal dere bare legge de store planene, og så skal vi vil ta det ned etter hvert. Ja, så skal vi også litt til Tromsø. Kos deg! Dette er din kveld. Ja, dere også. Takk skal du ha. Ja. Da venter vi på statsminister Jens Stoltenberg. Har vi Jens Stoltenberg med oss? Jens Stoltenberg er ennå i Spania, sikkert omringet av senioriter som skal... Lykke ønske verdens kjekkeste statsminister, og det er han vel unnt. Oi, oi, oi. 8 poeng igjen fra Aserbajdsjan. 387 poeng, dere. Nå er det klart for Norges stemmer. Norge skulle stemme tidligere, men på grunn av dramatikken så har altså russerne, vi vet jo hva de gjør, lagt Norge stemmer helt til slutt. Men det blir vel ikke noe særlig dramatikk ut av det. Nå skal vi ha en siste kall, og vi vet ikke hvem som skal vinne. Da jeg gjør meg nå klar, for jeg skal nå løpe 5 etasjer ned og ned på scenen for å gjøre for dere TV-serie et intervju da med Alexander Rybak. Og da må jeg vel kanskje bare avsløre her og nå at jeg har sittet i gullkjole hele tiden og håpet på gull. Og jeg har blitt litt inspirert av kvinnene jeg har sett her i Russland. De er veldig feminine, så... Jeg er jo egentlig en ganske flatbrystet pike, så hvis jeg nå tar igjen gullskoene, så kan jeg avsløre, det vil dere sikkert se på scenen også, for å gjøre meg litt fristen og yppig, så har jeg altså en hvit tennissokk i hver del av BH-en, for å få litt størrelse på adamseplene mine, som det heter på godt norsk. Ja, og det har hjulpet det på. Vi fikk Norge. Stian gir altså 8 poeng til Danmark. Vi gir 10 til Aserbajdsjan, og hvem er det da Norge gir? Se så søt han er, og så stolt og fin i bunaden. 12 poeng fra Norge til Island. 218. Jeg kan også fortelle dere at Filip Kirkorov, det store omtalte vodka-drama som dere kanskje har fått med dere, han var tidligere, før Alexander Rybak gikk på scenen, nede og gratulerte han, hilste på foreldrene, og han skal også delta på ambassaden i morgen. Foreldrene til Alexander Rybak er forferdelig stolt av
Stoltenberg, Jens Stoltenberg, Norges statsminister, direkte på telefon fra Spania. Gratulerer med dagen. Jeg vil gratulere Alexander Rybak og alle andre som nå feirer at Norge har vunnet Melodi Grand Prix. Det er en stor seier for han og en stor seier for Norge, og jeg har fulgt dette fra Spania. Det har vært en fantastisk opplevelse. Han har erobret Moskva og gjort det som ikke Napoleon klarte, ikke Hitler klarte. Han har reist hit som en askeladden med eneste våpen, en fele og hallingkast. Hvor imponert er du over denne 23-årige gutten fra Nesodden? Jeg er veldig imponert, og det er det all grunn til, for det er fantastisk det han har fått til. Og jeg gleder meg veldig til å dra til Moskva selv og ha offisielle samtaler med Putin og presidenten i Russland og på tirsdag, og da er jeg sikker på at dette blir et tema når vi treffes i Moskva. Vi skal avholde finalen neste år på hjemmebane. Det blir 50-årsjubileum. Klarer vi å matche det russerne, det fantastiske arrangementet de har gjort her i kveld? Vi kommer til å lage et flott og stort og imponerende arrangement i Norge, så vi skal begynne å forberede oss fra med i dag til å lage et arrangement som Europa og verden kommer til å bli imponert over neste år. Helt til slutt, Stoltenberg, i kroner og øre, den Norgesreklamen som frikar Alexander Rybak nå har gjort for Norge disse dagene, disse eventyrdagene i mai. Hvor mye er den verdt i kroner og øre, vil du si? Jeg tror det er veldig vanskelig å måle kroner og øre, men det er veldig mye verdt for Norge, for alle norske bedrifter, men det er først og fremst en stor anerkjennelse til Norge og Alexander Rybak. Tusen takk for at du var med oss på telefon, og så får du bare si unnskyld på vegne av undertegnet til Putin og beklage denne vodka-skandalen. Da skal vi, kjære Norge, unne oss... Вы просто прекрасны. Спасибо. You deserve it. You deserve it. Thank you very much. And now it's time to award the winner. And the main prize, the microphone every European country fights to take home, goes this year to Norway. And the passing of the torch will happen from our last year's winner, Dima Bilan. And the first winner of Eurovision Song Contest, one and only, Liz Asia! Liz Asia, Eurosongs aller første vinner, deler ut denne prisen. Oi, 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 for et øyeblikk for Alexander Rybak da. Nå han skrevet inn i musikkhistorien. Han gråter så skjønn han De gråter frikar, og dette nydelige norske gutter. Yes, what a trick. Oi. Саш, родители в зале. Are your parents here? Let's call parents on the stage. Nå kommer foreldrene, og de sa vi ikke kunne gjøre det. Gjøre det, men vi gjorde det. Takk, Gro Harlem, for ordtaket. All right. Oi, oi. Natasha og Igor ser sin sønn vinne Eurovision fra salen. Da overlater jeg scenen til Alexander Rybak. Jeg løper ned for å møte han. Mine damer og herrer, eventyret sluttet. Det har fått sin verdige slutt. Her Fairy Tale, Alexander Rybak. Gratulerer fra hele Norge. And now, ladies and gentlemen, I think it's time to hear the song. But thank you, Moscow. Спасибо вам большое еще раз, Россия. Thank you, all of Europe. Hvis det noen som helst i Norge som lever klokka 11 på natta i morgen, så må dere gjerne møte meg på Gardermoen klokka 11. Det hadde vært veldig koselig. Спасибо вам большое. Вы самая лучшая публика в мире. Thank you, Moscow, the capital of the Eurovision Song Contest 2009. Years ago, when I was younger, I kinda liked
No one